Det var nesten fullt og nærmere 600 tilskuere da FK Haugesund hadde besøk av Start i Storhall Karmøy på lørdag. Hovedårsaken til det gode oppmøtet var nok denne karen her. Etter 7 år i utlendighet var Martin Samuelsen klar til å debutere i FKH-drakten, noe også spikeren på VEA hadde sett frem til. Hjertelig velkommen til han som gikk mot strømmen, han som fulgte drømmen. Han er glød og begavelse. Nummer 11, Martin Samuelsen. Prøver seg med venstre. Randi, det er mange som snakker om unge Martin Samuelsen i dag. Hva inntrykk har du fått av han? Nei, det ser ut som han har riktig funnet plassen sin sammen med Vaggi, så kan se bra ut dette. Blir Samuelsen publikumsfavoritt nummer 1 denne sesongen? Ja, det kan fort skje. Han er jo teknisk deluxe og høy og kraftig. Altså, jeg ble imponert av han. Jeg trodde ikke han var på det nivået som han var, men det er faktisk meget bra. Så ektepar Flesjo er optimister nå, altså? Nå er vi kjempeoptimister. Kose oss! Familien til Martin Samuelsen koste seg på tribunen i Storhall Karmøy, det jo. Og pappa Frode måtte innrømme at det var godt å se sønnen i den hvite FKH-drakten. Ja, vi har savnet han nå. Han har jo vært i utlandet siden han var 14 år, så det var godt å få han hjem nå. Når du sitter her og ser han, så merker du at det er sånn brus gjennom publikum når han har litt tid med ballen. Det er sikkert kjekt som pappa å se på. Ja, altså det, som pappa så er jo pulsen litt ekstra høy når sønnen er ute på, det er klart det. Jeg har jo vært på litt kamper gjennom sesongen, men nå skal jeg gå på hver kamp og kommer til å ha som sagt litt ekstra puls når han springer ut på det. Det ble tippet at han skulle score 7 mål i vårsesongen i et intervju jeg hadde med han her før helgen. Hva tror du? Nei, jeg skal ikke være med å legge mer press på han, tror jeg. Vi får se hvordan det går. Her har vi sykestua i Storhall Karmøy, Niklas Sandberg og Sondre Tronstad er skadet. Niklas, det gikk rykter om at du skulle være ute en hele måned, men nå går det vist litt bedre med deg. Ja, jeg er ikke vitsig å være ute så lenge, så spise litt god mat og sove litt, så går det fort over. Sondre da, hvor tid er du tilbake igjen? Jeg regner meg til å være tilbake igjen om en uke. Jeg har hatt en liten betennelse i kne som tok litt tid. Jeg har hatt en sprøyte kne i denne uka da, som nå skal jeg hjelpe dem på, så er jeg tilbake neste uke. Snart tilbake begge to. Hvordan er det å se denne kampen her? Du skulle gjerne ha spilt mot gamle lagkammerater i Start, sikkert. Ja, absolutt. Så jeg hadde gledet meg til denne kampen her. Men sånn er det. Jeg kan ikke spille med skade, men deilig å se at jeg har gjort riktig valg. Hva tenker dere om Martin Samuelsen? Det er mange som kikker litt ekstra på han i dag. Ja, han har sett veldig fin ut i dag. 2 assist har han vel, så det er veldig god start forløpig. Så han ser veldig lovende ut og har tilføyet laget noe som vi trenger. Blir det du og han på hver sin kant, eller? Det blir for tidlig å si. Først får jeg komme ut på her. Hvordan føler du at du har kommet i gang i FKH-drakten? Utenfor banen veldig bra. Fin gjeng og lett å komme inn i gruppa. Sondre her spesielt, meget fin fyr. Også på banen så har det gått bra de 2 fysikkampene. Tormod Næss var en av de 560 tilskuerne på VEA lørdag ettermiddag. Den tidligere FKH-spilleren, som nå er medtrener på Åkra, var godt fornøyd med det Hima-laget leverte. Nei, de har vært klart best av laget. Kjørt kampen, klart å holde til høyere presse store deler, og har skapt 8-9 store målsjanser, så det har vært bra. Hovedgrunnen til at det er stappfullt her i dag er vel sannsynligvis at Martin Samuelsen debuterer. Hva inntrykk har du fått av han? Nei, litt sånn som forventet. Vi vet at han kan gjøre veldig gode ting med ballen. Det har han vist enkelt ganger. Så hadde han jo 2 målgiverne som var litt uvanlige for han å være med, der han vant 2 dueller i luften med fysikken sin. Det var jo overraskende. Martin Samuelsen selv synes ikke det er så spesielt at de 2 assistene hans ble levert via pannebrasken. Jeg ville jo egentlig sagt at jeg har en av mine store styrker i luftrommet med høyden min og spensten. Så jeg skal ikke se bort ifra for målgiverne som mål derfra jeg gjør. Men så har jeg en jobb å legge ned selv i forhold til det kondisjonsmessige. Det er en krevende spillestil her i FKH, og jeg er villig til å legge ned den innsatsen. FKHs assistenttrener Sebastian Brydegård nikte anerkjennende til møte av det spilleren hans leverte på lørdag. Jeg er fornøyd med seieren, uten tvil. Jeg synes vi har mange flinke offensivspillere, og vi er helt overbevist om, at de skal nok score masser mål i 2019 for oss. Men jeg er misfornøyd for at være ærlig med den måde, de scorer deres mål på. Jeg synes vi bliver alt for passive de sidste 3-4-5 minutter første omgang. Stor interesse rundt Martin Samuelsen sin debut i dag. Hvordan synes du det gik?
Ja, men først og fremmest er Martin sikkert selv veldig fornøyd med de to assister, og det synes jeg er bra. Men vigtigst av alt for meg, så jobber han hardt sammen med resten av laget. Jostein Grenau var ikke her i dag. Ser han på spillere, eller hva han holder på med? Altså, alle kjenner jo Jos. Jos han koser seg uansett hvor han er, og i dag måtte han kose seg den andre plassen her. Han er sikkert ute og kikker litt, ja. Det var mange som var ute på kunstgrasmatta i Storhallen og kikte etter kampen nå. Og målet, både for liten og stor, var selvsagt Martin Samuelsen. Og så en selfie, er det gøy? Ja. Dette var gøy. Dette var gøy. Du tar den rett på brystet du, altså? Ja, jeg kjører på, jeg vet du, Knut. Nå flytter jeg mikrofonen. Snykk kamera. Ja, snykk kamera, vet du. Der. Ok. Yes. Den er fin. Den er fin. Takk skal du ha. Lykke til videre. Hei, kan jeg få bildet? Ja. Martin, pleide det å bli så mange selfier i England nå, eller? Ja, det har vel blitt kamper der det har vært noen selfier der også. Men bare kjekk det. Hvordan var det å debutere på Himmelbane på VEA for FK Haugesund i dag? Nei, det var utrolig gøy. Jeg kunne ikke starte på en bedre måte med seier og 3-1. Fant gode relasjoner med mange av lagkammeraterne og... Ja, god start. Det var ganske så fullt her inne. Kjente du på noen nerver i forkant her? Ja, jeg gjorde egentlig det. Jeg ble litt overrasket selv når jeg våkna opp i dag morgen, så kjente jeg det sånn, litt i magen. Men det, jeg synes det er litt deilig det å kjenne at det betyr noe for en, og ja, jeg følte meg fint. Hvor fine den tidligere startprofilen Bernt Hulsker følte seg etter kampen skal være usagt. Men som et stunt iscenesatt av VGTV kom i alle fall 41-åringen på banen i det 80. minuttet. Bernt Hulsker, det ble 10 minutter på deg. Hadde du klart 11 minutter? Du, det var så vidt, altså. Jeg synes 10 var akkurat greit. Jeg hadde kanskje greid 5 minutter til, men jeg følte når jeg skulle inn her, og jeg hadde jo innbyttepuls i tillegg, så måtte jeg liksom prøve å gjøre sånn at laget ikke ble alt for mye svekket, og det synes de faktisk greide på sett og vis. Synes du det var ufint av spikeren å opplyse om hvor hjertestarteren var henne da du kom inn på? Jeg fikk det med meg. Jeg lo godt og ga en tommel opp til spikeren, så sånn tåler vi. Og så fikk jeg jo applaus. Det er ikke ofte jeg kommer på, når de spilte før, så var det sjeldent at de fikk applaus når de kom inn på bortebane. Så det var stort. Men etter dagens opplevelse, er Eliteserietoget kjørt for godt nå? Det er det definitivt, det så jeg. Og når jeg så et Haugesund som var fryktelig, fryktelig bra, og jeg glemte å se firmaen Badji Samuelsen, det tror jeg blir uhyre sterkt i 2019. Hva tror du om FK Haugesund i det hele tatt? Klarer de å gjerne tangere fjerdeplassen fra i fjor? Ja, jeg tror faktisk de ligger godt an i. De har mistet en del poengplukkere, men du ser akkurat Tola godt selvfølgelig, så har du inn en Samuelsen som begynner å plukke poeng her med en gang. Han blir en tilvekst, helt klart, og Vadji kan ikke få fullrost han nok, egentlig. Tillegg Grinheim, ser du, løper jo sånn som han alltid gjort. Han kommer til å levere i år igjen. Haugesund blir bra i 2019, det skal ingen tvile på. Det var knyttet store forventninger til Martin Samuelsen, som du nevner, på forhånd. Kan han bli en liten sånn norsk Ronaldo i norsk eliteserie? Ja, men han har jo alt det der som vi kjenner til. Altså, her blir han jo lært opp til å være enda mer direkte. Han er jo en sånn Jesper Grønkjær-type-aktig, har jeg jo sagt tidligere. Så når han kommer inn og blir tatt vekk litt av, så er det kanskje litt for mye faktene der, og blir enda mer direkte, så blir han jo en attraksjon med alt det han har på repertoaret. Lykke til med restitusjonen etter dagens knallhåre fight. Det tar nok et par ukers tid. Vi snakkes. Må skryte litt da, det var for kjent det. Absolutt, absolutt. Kjempebra. Ja. Ja.